1962 oppdager de enda et fjernt sted der det kanskje finnes olje. What we did when we saw the number of structures in the North Sea, we were amazed. Now that doesn't mean, of course, that they all would contain oil or gas, but it does mean that the potential is there. And personally, I believe we'll be finding many, many big oil fields in the North Sea. Først og fremst, universitetslektor Inge Bryny, hva er egentlig kontinentalsokkelen? Kontinentalsokkelen er den delen av kontinentene som streker seg ned til dyp av 200 meter. Og ved de dypene så går det vanligvis temmelig bratt nedover mot de store havdyp. Og grunnen til at mange land, blant dem vårt eget land, er interessert i dette spørsmålet, er jo at det er grunn til å regne med store naturherligheter, olje og gass i havbunnen under Nordsjøen. Jeg tror på olje og naturen må komme, og jeg tror også det at jeg tror han kommer uansett hva vi vil eller ikke vil, eller vi har ingenting vi skulle ha sagt. Men som sagt, flertallet tror jeg er imot. Oljekappløpet på den norske siden av Nordsjøen ble registrert i Stavanger i slutten av juni. Oljeboreplattformen Ocean Traveller kom fram etter lang slepetur fra Amerika for å bli gjort klar til de første boreoperasjonene i Nordsjøen. Den kom vel inn her på sankthansaften i 66. Da fortelles det at de sto langs rekka og så på innseilingen her, og da så de alle disse båler langs stranden. Og jenkene trodde det var nordmennene som var ute og kokte middag med bonfire og sånn. Bål i stranda. Så det var sånn hver kveld. 1966 er et av de viktigste årene i norsk historie. Da begynner letingen etter olje på norsk kontinentalsokkel. Utenfor Oslo rådhus lå den gamle og nye tid side om side det året. Men Torshøvdi er ikke lenger samme skipet som det sjahen av Iran besøkte. Ombyggingen av hvalkokeriet Torshøvdi til oljeboringsplattform betyr noe helt nytt. Torshøvdi med sine 23 000 tonn dødvekt får et hull tvers gjennom skipet for borestammen. Torshøvdi har fått seg et nytt navn. Og en ny fremtid. Du kan si at i den tiden som har gått med alle disse boringene og dårlige resultater, så var det ikke noe særlig tro i regjeringen på at det ville være noe olje. Jeg husker da jeg i UNETA-møten i regjeringen nevnte at jeg hadde funnet noen skvetter i et eller annet funn. Og jeg husker så godt at de smilte rundt bordet, både statsminister Borten smilte og kanskje særlig finansminister Myhrvold. Og så sa han, ja du Rostov, sa han, du er nå alltid så optimistisk. Det skal finnes kolossalt mye olje for å fylle mellomrommet mellom det markedet, eller det aksjekjøperne verdsetter aksjene til, og det de egentlig er verdt. Ja, 2,5 milliarder antallet i dag. Er det mulig å fylle dette gapet innen overskuelig fremtid? Vel, det spørs hvor mye olje der er i Nordsjøen, det er jo ikke umulig, men jeg synes ikke vi bør være så optimistiske. Nordmenn prøver så godt de kan å være pessimister. I 1969 utarbeider Finansdepartementet en perspektivanalyse for norsk økonomi de neste 30 år. Oljen nevnes ikke med ett ord. Men noen steder i Norge har man sine egne ideer om fremtiden. I Stavanger vet man at fremtiden ikke kommer av seg selv. Den er noe man selv må skape. Det som særpreger Stavanger er først og fremst byens enorme ekspansjon. Arkitektonisk har likevel Stavanger den egen evne til å avstemme den moderne bebyggelsen harmonisk med den gamle. Like nedenfor her ligger den bebyggelsen som nå står like foran å bli revet ned. Vi ser her at de har revet allerede. Et i denne uken, det går i neste uke.
Her kommer det nye E-verkets administrasjonsbygg med en stor svømmehall som vi har lengtet etter lenge. Like her nede kommer det nye posthuset, og vi vil da få dette området akkurat slik som vi vil ha det i det nye moderne Stavanger. Merker dere mye olje? Merker på utlendingene. Det har kommet mye utlendinger til byen. Sånn kan det i hvert fall ikke merke det. Det må være ganske spennende med mye utlendinger her. Nei, alt for mye av de. Amerikanske oljeborere og deres familier har allerede fått etablert seg. Familieboliger er reist på rekordtid, og her er miljøet fullstendig amerikansk. Otherwise, I like it fine, and I think all of us are real pleased with being here. Beautiful country.